Hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video på min kanal. I dag så det en semi-motovlogg. Jeg får jo ikke motovlogga fordi jeg sliter enda med lyd og alt sånt på GoPro og det ene og det andre. Jeg har jo en GoPro-adapter som jeg prøver å få til å funke, men det noen styr med den. Så jeg skal prøve å fikse det så jeg får filma ordentlig motovlogger igjen. Men enn så lenge så må vi kjøre sånn som det her, hvor jeg har filma at jeg kjører, og så tar jeg opp stemmen ettertid. Fordelen med det jo at det får mye bedre lyd på videoen. Men jeg får liksom ikke tatt det der live-reaksjonene og sagt det jeg gjør når jeg og kjører, så det litt kjipt. Men jeg vet at mange av dere har gledet dere til det her, og jeg har savnet så sjukt å lage motovlogger og kjøre videoer, så endelig så jeg tilbake med det, og nå det faktisk en med Hondaen. Som dere vet så har jeg kjøpt meg en ny sykkel. Jeg har to sykler nå. Jeg har 500 XC 2018 Supermoto, og så har jeg denne her, en Honda CBR 600 F 1991-modell, 30 år gammel sykkel. God som gull, skikkelig moro. Det jo en 600 kubikk med 100 hester. Og i videoen der jeg viste frem sykkelen, så fikk jeg mange kommentarer på skal du ikke kjøre, og dårlig at du ikke kjørte, og ja, jeg tenkte egentlig ikke over det, altså. Jeg ville bare få ut videoen, for dere var så utrolig giret på å få en ny video ut. Så da bare kjørte jeg tidlig på morgenen bort og filmet litt av sykkelen og viste dere den, og litt av lyden. Og så tenkte jeg egentlig ikke mer på det. Men her får dere da endelig en kjørevideo. Og jeg skulle gjerne ha vist dere litt real speed, for å si det sånn. Dere hørte at jeg ruset den ganske hardt der. Men problemet jo at jeg kan jo ikke legge ut at jeg kjører for fort. Det jo fy. Og nå det jo så strengt, så jeg kan liksom ikke legge ut wheelies og ingenting. Men uansett, jeg kan bare si at den sykkelen her, jeg har søkt opp, og den skal gjøre 290. Aldri i verden om jeg skal kjøre den her i 290. Det galskap. Og det ikke, jeg føler meg ikke trygg på å kjøre fort på en sykkel jeg ikke kjent med, og i hvert fall ikke en som 30 år gammel. Men det her en sportsykkel som skal gå forferdelig bra. Og jeg merker det, jeg har kjørt noen turer nå. Han helt utrolig morsom og fin å kjøre, og han føles liksom ikke ut som en 30 år gammel sykkel. Det er litt rart, men jeg synes det er en god sykkel og et veldig godt kjøp. Jeg spurte dere jo i Honda-videoen hva dere tror at den her kan ha kostet. Og jeg fikk mye bra forslag, og noen gjettet riktig. Jeg betalte faktisk bare 17 000 for den her, det jo helt sykt. Så jeg sjekket Finn, så at den lå ute til 20 000. Dro prøvden, og så sa jeg til den 17 000, så tar jeg den. Og da var den kjøpt, ass. Så en utrolig digg sykkel. Fikk ikke med noen originaldeler, ingenting ekstra, bare sykkelen. Men det sitter på Yoshi-anlegg, og det det jeg trenger, ass. Det mer enn bra nok lyd for min del. Ikke for bråkte når man kjører tur, men man bråker godt nok hvis du ligger på høyt turtall og vil bråke litt. Så det egentlig, det akkurat det vi har et Exos-anlegg, at den er fin å kjøre tur med. Men hvis du vil at den skal bråke, så bråker den, og det akkurat det som deilig. Problemet på EX-en jo at FMF-en bråker jo utrolig mye hele tiden. Noe som kan være litt slitsomt. Så jeg vurderer å sette i DB-killeren bare for å ha gjort det, og prøve det. For det er litt pain å kjøre med konstant bråk. Det det som problemet med lettsykler også, at det bråker jo konstant hele tiden. Så det litt slitsomt. Men den sykkelen her, kul verdt, fin lyd, og jeg er så fornøyd. Han liksom så fin å kruse med, og det jo derfor jeg har kjøpt den. Mange av dere lurte på hvorfor alle dager har du kjøpt den ny igjen. Og det jo for at jeg skal kunne kjøre litt turer, rett og slett, fordi EX-en en bra allround sykkel. Men han dårlig på ett punkt, og det turer, ass. Han drevet så lett. Så hvis jeg skal ligge i 80-90, da begynner det å bli liksom såpass høy turtall at det ikke noe komfortabelt lenger. Jeg ligger jo i sjette gir fra jeg ligger i 50 km med EX-en, så han veldig, veldig lett drevet, for å si det sånn. Mens Hondaen, der ligger jeg jo i første gir, andre gir, frem til jeg oppe i 70-80. Så den her liksom, du kan ligge og kruse i fjerde gir i 80 uten problem, og nei, det utrolig god sykkel. Og så bor jeg jo sammen med damen min, Vilde, og hun savnet MT-en. Så jeg måtte jo egentlig ha en sykkel som hun kunne bli inn på turer med også. Det litt kjedelig for hun at jeg alltid kjører og hun sitter hjemme. Nå har hun prøvd EX-en en del på sperret områder og lukka steder. For hun har lyst på lappen hun også, hun rå på å kjøre. Dere har kanskje sett TikTok-en hennes hvor hun velver med EX-en. Men det jo sånn som skjer. Grunnen til at hun velva var fordi hun svingte på grus og bremsa på grusen. Og jeg har prøvd å fortelle det hun, men altså, alle gjør den feilen. Jeg har gjort den feilen selv, og det er liksom fort gjort. Så det sånt som skjer, og man lærer den harde veien, og det kanskje beste måten å lære på, synes jeg da. Så ja, da måtte jeg egentlig ha en tursykkel, sånn som hun fikk være med på turer igjen, og det jo så fint her oppe i Sogndal, hvor du har så mye bra vestlandsveier. Mange fine steder å kjøre, og det jo det som fint.
EX-en kunne jeg ikke kjøre noe langt med, for det orket jeg ikke. Men så nå går det an å kjøre dagsturer og helgeturer og whatever jeg måtte finne på, uten problem. Så det gull verdt. Og til dere som spør om det plass bak i Vivaroen, yes, det plass til begge to. God plass faktisk, så jeg skal prøve å stroppe dem inn nå i dag. Det 29. april, og vi skal til Vilde nå i helga, altså dama. Så jeg skal prøve å få stroppet opp begge syklene baki. Og så blir det å ta med dem hjem til ho og kjøre litt rundt der. Kanskje jeg får filmet noe der også. Jeg har jo fremdeles en del klipp fra Gulen og Asheim, hvor jeg kjører offroad med EX-en. Så jeg regner med noen av dere har lyst til å se litt offroad med KTM-en. Det fra før jeg byttet til SM. Det var pain, men litt artig å ha på film. Så jeg tenker jeg skal få prøve å lage en video av det også. Det ligger jo på PC-en. Problemet mitt jo at jeg lar ting ligge alt for lenge, så jeg glemmer det bort. Og så blir det liksom for gammelt til å bruke da. Jeg husker jo at jeg hadde jo rideouts som var liksom 2 år gamle og 3 år gamle. Det kan liksom ikke legge ut når det så gammelt, vet du. Så det som litt av problemet mitt, at jeg for treg. Jeg har for mye å styre med, og jeg rekker liksom ikke å gjøre alt. Og nå vet dere jo at jeg driver med streaming. Det tar en del tid. Og så studerer jeg jo, jeg går bachelor. Litt, det ikke så mye å gjøre, men det jo en del. Når det først er noe å gjøre, så tar det mye tid. Så jeg har liksom, jeg har skole, bachelor der, og så har jeg mye trening da, siden jeg studerer idrett, og jeg utdannet personlig trener, så jeg trener jo hver dag, og så bor jeg jo med dama, så jeg kan liksom ikke styre med alt det jeg vil døgnet rundt. Jeg har en samboer jeg må ta hensyn til også. Og så er det jo da sykkelkjøring, turkjøring, redigering av videoer, filming av videoer. Det mye å gjøre, og alt tar tid, så jeg prøver så godt jeg kan, prøver å laste opp videoer, og jeg skal prøve så godt jeg kan fremover nå som det vår og lage masse videoer til dere. Så når jeg får til mikken igjen, da blir det motorvlogging. Så jeg har prøvd å kjøpe en sånn biltema-adapter for å ta opp på telefon, men det funket ikke det heller. Så hvis noen har en billig telefon med AUX-inngang som dere har lyst til å donere til meg, eller selge til meg kjempebillig, send meg en snap på Quality Muffin. Jeg trenger bare en gammel drittelefon som kan ta opp lyd. Så kan jeg bruke det som en ekstern opptaker eller et eller annet sånt. Fordi jeg trenger noe til å ta opp lyd med, rett og slett. Dere hører jo, hvis jeg kjører over 70-80 med GoPro'en, så blir det jo bare vindstøy kanakas, og det funker liksom ikke så bra. Så ja, jeg vet ikke hva slags klipp som ruller i bakgrunnen her nå, men jeg skal prøve å lage litt flere sånne videoer som det her. Jeg vet at MT'en som jeg lånte i fjor høst gjorde det utrolig bra når jeg lagde en sånn video som det her, og jeg tenker jeg må få til det. Det funker jo like bra som motorvlogg. Du får mye bedre lyd og alt sammen. Jeg kan si hva jeg vil og redigere på det og holde til å si. Eneste problemet er at du får jo ikke den live-reaksjonen og det som skjer da. Men jeg filmer jo stort sett på alle turer jeg ute og kjører. Men jeg tror jeg skal runde der, og så må dere si om dere vil se en sånn her med EX-en nå. Det kommer uansett. Jeg vil bare ha litt aktivitet i kommentarene, det synes jeg gøy. Så jeg må få til noen flere videoer fremover, lage litt sånne vlogs. Vi kaller jo det her motorvlog, selv om det ikke er en live motorvlog. Så må jeg få til mer av det, og så må dere selvfølgelig droppe en like, det setter jeg stor pris på. Like og abonner hvis du ikke har gjort det, for mer videoer. Kommer skruvideoer, kommer supermotorbild. EX-en er ikke ferdig enda. Dekaler er sendt, gutta. Dekaler kommer snart. Så følg med på Instagram, der legger jeg ut masse oppdateringer. Instagram og Snapchat, etter Stenbratten på Instagram og Quality Muffin på Snapchat. Så der kommer det mye om dekaler og supermotorbild og alt sammen. Så EX-en er snart ferdig, Hondaen får vi se hva jeg skal gjøre med. Uansett, smell igjen, abonner, lik og kommenter, og del gjerne videoen med venner deres. Det setter jeg stor pris på. Og så må dere ha en fantastisk dag videre, og vi snakkes senere. Takk for at dere så på. Ha det bra.
Uff.